Han ble skremt, ja! Her i Karl Johan så har vi fått et deilig nordisk innslag, og ikke bare ett, men to, nemlig Birgit fra Sverige og Skåli fra Island! Og Skåli, du har bodd i Norge hvor lenge? 4,5 år. Og hvor lenge kommer du til å bo her? Reiser i morgen. Du reiser i morgen? Reiser i morgen? Ja. Så det her er det siste du gjør i Norge? Ja, det blir det. Spennende. Da kan du bare trykke til. Ingen kommer til å se deg på Island, så det er bare å kjøre på. Birgit, hva med deg? Hvor lenge har du bodd i Norge? 50 år. Åja. 50 år? Vil du da si at du begynner å bli norsk? Du kan si det när man ser på idrett. Ja. Så hejer jeg mer på Sverige enn på Norge. Du, hvordan gikk det i VM med Sverige, forresten? På hjemmebane. I Falun. Ja, jentene gjorde det bra. Ja, du er flink til å argumentere. Fint. Spinndoktor. Kult, bra. Men hvordan er det med deg og det å tulle? Ja, det spørs jo hvordan da, men Ja. jeg liker godt å spøke og sånn. Ja, ikke sant? Men det å lure folk, hva tenker du om det? Jo da, av og til så. Ja, av og til. Hva med deg, Skåli? Nei, lurer folk ikke så mye, egentlig. Jeg er oppriktig stort sett. Men du kan lure når det er din siste dag i Norge, Ja. fordi nå er det nemlig klart for tulletelefonkonkurranse! Reglene er enkle. Dere skal ta hver deres tulletelefon, og hvem klarer å holde på samtalen lengst mulig. Skåli, jeg tenker at vi begynner med deg. Og hvem er det han skal ringe? Tulleringe her, altså? Altså, Skåli, du er jo en player. Du er en Casanova. Men jeg tror det er en kvinne du aldri har snakket med før. Og det er Norges deiligste dame. Oi, mora di? Nei, nesten. Triana Iglesias. Ok. Og hun har jo ingen anelse at det var for en telefon. Hva er din strategi? Jeg lager en dokumentar. Oi, spennende. Da får vi høre mer når vi ringer henne. Du kan holde her selv. Ja, hei. Mitt navn er Skåli. Jeg ringer jo her fra Oslo, men jeg selv kommer fra Island. Og jeg holder på å lage en dokumentar som jeg lurer på om du kunne vært interessert i å delta i. Jeg har dessverre ikke mulighet til det akkurat nå. Jeg er ikke i Norge, skjønner du. Du er ikke i Norge? Men du kan... Hvor er det? Hæ? Hvor er du da? Jeg er i utlandet en tur. Ja, Du vel. kan sende meg en mail, så skal jeg ta og titte på det. Er det bra vær der du er? Det er ganske fint vær, ja. Ja. Det er fordi her pøsregner det. Det er bra. Du, jeg må dessverre legge sånn, og du kan sende meg en mail, ok? Ja, ok, jeg skal gjøre det. Det var hyggelig å snakke med deg. Alt i orden? Ja, jo, ha en fin dag. Ja, i like måte, ja. Hei. Åh, Skåli, din rev! fantastisk. Jeg løy ikke mye. Jeg løy ikke mye. Nei, Nei, det var kjempebra. det vil si at Birgit, du har en ordentlig oppgave. Men du kan klare det, som de fleste svensker under et ski-VM. Dere kan vinne, men sjansen er der for at dere ryker på en smell. Ok, Birgit, du er jo en player her i Norge. Altså, du har vært borti mange flotte menn, Ja, men har du vært borti Norges mest sexy mann? nei, det spørs jo hvem det er da. Ja, hvis jeg sier værmelder Jon Smith. Nei, han har ikke vært borte. Ok, det er bra. Perfekt. Før du ringer Jon Smets, hva er strategien? Jeg skal late som at vi har truffet før, og at han lovte å ringe meg, og det har han ikke gjort. Ok, dette lover Det godt. lover bra. Ok. Hallo? Hallo, ja. Er det Jon? Det er meg. Ja, hej. Du, det här är Birgit. Jag vet inte om du husker mig, men vi traff varandra på en fest för ganska länge sedan. Och så blev vi eniga om att du skulle ringa mig, och det har du inte gjort. Hæ? Ja, och så, Hva slags fest var det? ja det var ganska länge sedan. Det var hos en ganska stor fest med många, vi hade någon fälles känte. Ja vel. Men jeg er ikke helt med. I hvilken sammenheng var det der? Ja, det var ett sted på Frogner. Jag husker inte helt hvor... Ja, men jeg har ikke vært på fest på Frogner, jeg. Och har du inte det? Jeg tror du ringer til feil person, jeg. Ja, där tror jag du prövar att lura mig. Ja. Nei. Okej, men där får jag bara få undskylda det att jag har prövat i unödan. Greit, ha det bra. På Frogner i hvert fall. Ja, det bra. Fantastisk, fantastisk. Mesterlig, altså.
Det var helt magisk. Dere har levert begge to. Det var en sekundstrid. Ja. Men den som stakk av med seieren Birgit! Sverige har klart det for første gang. De har vunnet gull. De har slått Men islenderne! Ja, det var på Island, tide. du må dessverre da dra tilbake til Island. Men det hadde du tenkt uansett. Ja, ikke sant? En stor applaus til Skoli og Birgit! Takk.